Krise, det krise. Krise, kjempekrise. Krise, for en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Krise. Hva gjør vi nå? Krise. Hva skal vi gjøre nå? Hvem kunne tenke seg at dette skulle hende meg? Hva gjør vi nå? Krise. Gi meg et godt råd. Det krise nå, og det bør du forstå. Hør her. Hva? Hør her. Det står en kvinne bak en hver mann. Du må kjenne etter. Bruke forstand. Ikke mist hodet. Du må styre din trang. Men for all del, hold deg til din rang. Din egen rang. Krise. Krise. For en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Det krise nå.